Endelig kom vinteren til lavlandet, med bitende kuldegrader og florlett snø som skapte vinteridyll. Men Mjøsa utover Hamar er fortsatt i skvulpemodus. Det store spørsmålet for turgåere i strandkanten er om isen i det hele tatt legger seg denne vinteren. Hvis det været som er nå fortsetter, så tror jeg det. Håper du det, eller? Jeg håper det, ja. Fordi? For at jeg skal kunne benytte meg av isen. Tror du at det blir is på Mjøsa i år? Nei, det tror jeg ikke. Hvorfor ikke det? Det har vært så mildt så lenge, og det må være en del kuldegrader for isen skal legge seg skikkelig. Eiliv Sandberg har vokst opp i strandsteinene på Hol gård på Nes. Nå bor han på Hamar. Han er langt over gjennomsnittet interessert i vær og vind, og følger spent med på hvordan Mjøsa oppfører seg. Oi, oi, oi. Det er ikke litt å gå her. Nei, det er sannelig min hatt. Litt av en øvelse. Men se her, her ligger det jo is. Ja, tynn is. Han har nok bare så vidt begynt å krave seg, som vi sier. Ikke noe is enda. Men blir det is på Mjøsa i vinter? Ja, det er et godt spørsmål. Ja, jeg tror sjansen er absolutt til stede i år også. Har det ikke noe å si at det har vært så innmari mildt i vinteren? Veldig rart det der. Det ser ut som at det kan faktisk slå begge veier. Oh. Fordi at nå fikk jeg nettopp beskjed om at hun har lagt seg faktisk så mye som 3 kilometer sør for Mjøsbrua. Jaha. Og det er jo ganske pussy. Ellers så pleier hun totalt sett å legge seg i slutt. Av januar, det er det vanlige. Ja. Hva slags vær og føreforhold må til for at isen skal legge seg? Altså, det som er bra for isleggingen, det er faktisk at du ikke har det alt for kaldt, for da blir det litt for mye strømmer, kan du si. Så at du har en, ja, 6-7 kuldegrader, 8-10 kuldegrader, og så gjerne at du har litt nedbør, sånn som vi har nå, har vi jo snø, og det er veldig bra. Eiliv har samlet inn eldgamle værdata og har full oversikt over hvordan været og Mjøsisen har vært helt fra 1870-tallet og fram til i dag. Jeg synes det er veldig interessant med sånn statistikk som dette, og når vi ser på de dataene da, som går helt tilbake til 1870-tallet, så er det ett år som er helt, helt eksepsjonelt, og det er året 1880 til 81. Mm-hmm. Da var det en is på Mjøsa, vi kan ta den først, da la seg 20. desember. Oi. Og så gikk jeg ikke opp at før 30. mai. Så da var det altså is på Mjøsa i 5 måneder. Og det var ikke bare Mjøsa som var kald, men hele Europa og hele Norge, det var et eksepsjonelt år. Og så ser vi på den andre siden, helt til høyre, så ser vi en god del blå streker. Mm. Og når det er en blå strek, så er det et år uten is. Og da ser vi jo det at de siste årene, særlig på 80-tallet, og fremover mot 2006-2007, så var det lite is. Men nå, de aller siste årene igjen, så har det vært kaldere hatt. Betyr det egentlig så mye da, om Mjøsa er islagt eller ikke? Nei, kanskje ikke i dag. Vi kan jo gå på 1800-tallet. Alle omkring på Hedmarken som bodde mjøsnært, de brukte Mjøsa som et viktig transportmiddel med hest og slede. Så i dag er det mest rekreasjon hvis det er is på Mjøsa? Garantert ja. Og så er det det fine hvis du får skiløype her da. Det blir så trygg is at du får brøyt opp skiløype langs stranda. Det synes jeg er kjempefint. Jeg synes det er veldig greit med is, altså. Ja, jeg synes det er overleit å gå på isen. Det er liksom en del av Hamar. Ja, det å bo på Hamar og kunne gå på isen. Så det er litt, det er en egen charm å få se byen i det perspektivet som det gir når du kommer midt ute i Furnesfjorden. Ja. Og så er det alltid gode vafler på andre siden der. Spesielt i mars når det begynner å bli varmt i sola, da er det fint å gå på isen.